blir den beste samen i deres liv. Mor, dette skal bli den beste samen i mitt liv. Finn nu ikke på noe pjat, bestefar. Mor behøver ikke være bange. Lille Per og jeg, vi skal ha den beste sommeren i hele vårt liv. Sammen gledes vi fra den uforskyldte lei. Det er deilig, bestefar! Det er deilig! Og sammen vil vi forske i den dypeste alvor. Bestefar, jeg kan ikke sove. Nei, det kan ikke jeg heller. Se sånn, lille Per, min dreng. Var bestefar her og de? Men bestefar, jeg kan ikke sove. Det kan ikke jeg heller. Efter morgens vide Gerd Hansen Jensen Hanses roman, kommer nu en historie om venskab mellem en liten, liten ring og en gammel, gammel mand. Jeg kan ikke se mig. Skat, det kan ikke jeg heller. Bestefar! Bestefar og jeg. Premiere på Vandelsmessodag.